Klar. Hallo alle sammen. Da var vi her litt forsinket, men vi er på. Mitt navn er Hjørdis Losnedal, og jeg er daglig leder på Bergen Internasjonale Litteraturfestival. Kjekt å se dere, og kjekt å se dere. Vi synes det er veldig kjekt at denne her gullkroken, prisen, blir delt ut på festivalen for første gang. Det setter vi stor pris på. Gullkroken, det er jo et samarbeid mellom Årstad videregående skole, Norsk forfattersentrum Vestlandet, Litthus Bergen og festivalen. Og til å dele ut prisen og fortelle mer om prosjektet, så har vi Maria Nyhammer, Karen Bergsli og Alexandra Wilk. Vær så god! Ja, hei alle sammen! Jeg vil bare si at det er en fryktelig stor ære å få lov til å være foran dere her i dag. Vi har jo fått litt av en oppgave på oss, vil jeg si. Er dere ikke enig? Ja, det har vi virkelig. Det er fantastisk, men spennende. Virkelig. Ja. Og stressen er ikke minst. Litt nerver, ja. Det er den jeg gir det. Underskriver på. Ja. Hun introduserte oss jo litt i stad, men jeg kan jo fortelle litt mer. Mitt navn er Karen Sofie Bergsli. Jeg er en av dem som er verdt for å fremstille meningene i påbyggsklassen A. Ja. Så, ja. Jeg heter Maria Nyhammer. Jeg går også i påbygg A og har vært en av jurymedlemmene og har vært med å bestemme hvilken bok som skal vinne her i kveld. Mitt navn er Alexandra Wilk, og jeg kommer fra klassen 3KDA, og jeg er her for å representere min klasse og deres, deres meninger om bokprosjektet, og selvfølgelig vinneren. Ja, det er vel egentlig ikke noe tvil om at dette har vært et ganske stort prosjekt. Vi har hatt en del informasjon og fått input, men også fått utput med å diskutere en del, og kommet fram litt til noen avgjørelser her og der. Og ja, jeg vet ikke. Vi kan jo starte med å fortelle litt om hvordan prosessen her har vært. Nei, altså for min del så prosessen har vært egentlig ikke så veldig lang. Vi fikk jo 6 bøker vi egentlig skulle lese, men det er kanskje ikke så veldig mange som kom gjennom alle de 6 bøkene. Nei, altså jeg ville vært utrolig overrasket og veldig stolt av de som har lest alle 6 bøkene på såpass mye tid eller lite tid som vi har fått. Mm. Det er helt, det er veldig sant. Det har jo også vært en del gruppeoppgaver og individuelle oppgaver om de her bøkene vi har lest. Det kan vi jo komme litt tilbake til etterpå, hvilke bøker vi har gått gjennom. Men vi har jo, klassen vår lager jo for eksempel podcast-episoder. Ja. Ja, det hadde også 3KDA. Ja. Mm. Hvordan synes du det har vært? For vår klasse så har det har vært veldig interessant, fordi veldig mange har lest veldig mange forskjellige bøker. Så når vi satt oss for rime, leste i noen perioder, og så endte vi opp med å sette oss i grupper og diskutere bøkene i grupper. Så der kom det veldig mye informasjon frem, og veldig mange spennende ting som vi fant ut av. Ja. Mm. Og så fikk vi ting som så podcast og novelleanalyser, for eksempel, og alt det der. Mm. Ja, vi har jo drevet lenge med disse bøkene, men det har vært en spennende reise og virkelig en veldig koselig opplevelse. Det har det vært. Nå har vi jo hatt litt sånne diskusjoner før det, men tror dere elevene har hatt noe utbytte av det? Ja. Nei, jeg vil nå tro det at elevene på Årstad har hatt egentlig ganske stor fordel med å jobbe med bøkene, for det er jo ikke noe tvil om at kanskje ikke alle er så stor, eller så stor fan av å lese bøker og sånn. Men jeg tenker det når man setter seg det og gjør et prosjekt i lag, og så kunne sette og diskutere det i ettertid, så tror jeg at det har en positiv effekt på de fleste. For man, det er noe når man gjør ting i lag og kommer med sine meninger og får høre andre folk sine meninger. Og, ja. Jeg tror egentlig at dette har vært et ganske fint prosjekt for dem som både er leseglade og dem som ikke er det da. Mm. Ja. Ja.